Steffen Iversen har signert på nytt for Rosenborg, og hvorfor henter klubben han tilbake? Nå dukket det opp en mulighet med en Steffen i og med at han da ble løst fra kontrakten med Crystal Palace, og Steffen er rosenborger i sitt hjerte og vet hva han står for når han er fit og på topp. Og gjennom dagen i dag så har vi fått bekreftet at formen hans er meget bra, og han virker veldig motivert og har lyst til å bidra for Rosenborg. Og da har vi blitt enige om en kontrakt på ett år, og det er vi veldig fornøyde med. Hva kan du si mer om innholdet i denne kontrakten? Nei, jeg kan ikke si så mye om det. Det er en slags prestasjonsrettet avtale vi har inngått med Steffen, og jo mer han spiller for Rosenborg, til bedre får han det. Hva kan han bidra med, tror du? Nei, alle kjenner en Steffen godt og vet hva han står for, både som person, som humørspreder, glimt i øyet, i forhold til å være en ordentlig vinnertype. Han har stor erfaring, han har fotballklokskap og ro, og han kommer til å gå foran i en forholdsvis ung spillergruppe nå, så det her tror jeg blir veldig bra. En profil laget mangler kanskje, eller? Ja, profil, jeg er ikke så glad i det ordet. Det som jeg er opptatt av at vi får tilbake en type som vil bli veldig viktig i spillergruppa, både på og utenfor banen, og en god fotballspiller. Vi solgte Borsaga Bakenga, som vi da kan vel si at en litt annen spillertype enn Steffen. Er vi ferdig handlet, for å si det sånn, på topp? Ja, det er vi nok. Nå skal ikke skje bort fra at vi får se en Steffen en gang i bakrommet eller i løpet av sesongen. Han virker i hvert fall godt trent og i bra form. Men vi endrer litt fokus nå og flytter oss litt tilbake på banen, så vi får se om det er muligheter for en forsterkning til.